Så att resignationen I det amerikanske folket gjør jo da at da blir det single issue ting, og da blir det, jeg orker ikke, men også til slutt så blir det en sånn, det jeg kaller for sadopopulisme, det ikke jeg som har funnet på det, men det sånn, altså jeg driter om, det visst nok et gammelt serbisk ordtak, hvor de sier at jeg driter om kua mi dør, så lenge også kua til naboen dør. Mm. Og dette her, hvor dette da agge og splittelsen kommer fra, jo da, I det kapitlet om mediepolariseringen I USA, veldig inspirert av Matt Taibbi, som du kanskje kjenner til, som har skrevet denne boka Hate Inc., som handler om hvordan nyhetsformidling og politikk I løpet av 45 år gikk fra å være nyheter og offentlig formidling av nyheter og samfunnsspørsmål til å bli underholdning. Med talk radio med Rush Limbaugh og sånn, til å bli lagsport med altså når Fox News og CNN, altså de 24-timers nyhetskanalene kom, til å bli krig. Jeg tenker på litt sånn der, ikke det sånn demokratisk, et sånn vanskelig ting det der med at toppsakene trumfer på en måte det jevne liksom, det vi burde diskutert blir som fokussak. Jeg tenker bare sånn, det jeg følger mest med på type norsk politikk, så på en måte se hvor lite endringer så jeg tenker at det som USA sånn overfor Europa at man der allerede har man begynt å gi opp demokrati litt for man ser at uansett hva man gjør så spiller ingen rolle og det snakker vi litt om på norske ting sånn, om Arbeiderpartiet eller Høyre liksom styringsparti har ikke så jævlig mye å si. Det noen som sa at statsbudsjettet det en sånn variasjon på 6 eller 7% om det borgerlig eller AP-regjering I Norge. Nei, det jo det som altså kynismen I at oligarkiet får så mye makt og bak denne tordene liksom populismen som jeg kaller det da. Nå bruker jeg ordet liksom jævlig mye for øvrig. Det går bra. Men det at sånn som Rush Limbaugh jeg leste var en jævla interessant type om hvordan han gasa på med da, liksom, den lille mannens agg mot eliten. Men så sier han jo også en bisetning eller han sier han taler seg at jeg først og fremst en corporate Republican, altså jeg på storkonsernenes side, altså det var helt det sier han liksom kanskje I middagsselskapet, men snakket kanskje ikke så mye om det på radio, men det det som ligger bak her, da, og dette det vi kaller for opp-ned, eller noen kaller opp-ned-sosialismen, og det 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 man tror, altså man tror at USA man tror at et republikansk styrt USA et markeds, derfor markedsliberalistisk, altså med Reagan, men det som kom med han var jo I høyeste grad liksom, man fjernet restriksjonene på bank og finans men man beholdt garantiordningene som ble innsatt etter depresjonen liksom, hvor bankene skal passe på sparepengene til folk, ikke drive på børs og sånn, og så hvis disse småbankene dessverre går kunk, så kommer federale myndigheten inn og så kjøper de altså, så garantister for sparepengene til folk så det, genistreken til Reagan og etterhvert da Bush senior og etterhvert også Bill Clinton, som jo var veldig med på mye av dette her, var å fjerne de reglene, men man altså reguleringene på bankene, men man beholdt garantiordningene. Og det kjære Wolfgang V, det da oppskrift på noe man kaller finanskrise. Ja,